How can we get out of Norway? Det var jo ingen som hadde gjort det før. Satt på en sånn liten bedsit i London og skulle vise låter da. Klarer dere å bli verdensberømt? Ja. Suddenly we were going to Australia with thousands of people at the airport. How do I handle all this? Problemet krystalliserer seg ganske raskt. Jeg kan ikke drive sånn og ikke dårlig. Ikke si at det fint. Det masse ting jeg har gjort som ikke har blitt kreditert. Write your own fucking cars. Is Paul still in the band? Aha, har aldri vært basert på vennskap. Vi har et fellesskap i musikken. Jeg tror ikke folk er helt klare over hvor store de fortsatt er. Et av de største livebandene i verden. I don't mind going through the painful bits if we can strengthen the legacy of the band.